Jeg går en dag inn et såmål. Det gleder meg å være sammen med dere natter i det. Og jeg vågner at Herren for å sikne disse løtene vi skulle være sammen. Så let dere legge løtene og dere ødel i Herrens hender. Dere trofast og god og hjemme 24, vi venter dere til tønn i det, og vi takker og prøyser der fire at du gjør dere dette høve til å komme sammen om til sjølvan og om tøtt dyrebare år. Vi ber at vi Herre, at du vil åpne året for gjørsten okkara og åpne gjørsten okkara for året tøynen. Således, Herre, at vi suttja alt det større og i tøynen veldige frelseverske fra byrjan til enda. Vi ber at vi må sikne alle disse kære og at du vil være vi fra byrjan til enda og i Herrens Jesu dyrebare navnet. Amen. Ja, det har vært høyt av meg at teka dette store evne om til trutja søgjenar av frelsene. Nå skiljer jeg at høyt fire stevnene tjadekon frelsan og onker lyst til det som til trutja frelsenar. Men i verløkene det bare en frelsa, og det som jeg kommer at ta seg om det her trutjar søgjenar av hese i øynene og som og frelsene. Og jeg har alltid haft heter på vet ikke noen her, men jeg synes ikke at det er så kommet at jeg har kopieret en halvt hundre av sånn, så kanskje at jeg bøyde det ut, så kunne de hava det og hava det narre tjadekon. Og hese er trutja søgnar som det var nevnt av Johanni jo først rattvistgjeringen, heilagjeringen og dårdargjeringen. Og dette kanskje stør og torskilt året tja nekkene av dekkene. Men dette ord som vi finner i skriftene. Det ikke så innviklet likevel, men det så sere områdende at vi får fæter i hesers handløykene som kvørst av hesens nikvasjon. Og Arne kom til rattforskjeringene, til første grunnleggjande søgjene, så skal jeg si en løkker ord som inngang. Og til kunne hava hesat halvene framfor dere, og jeg begynner så vi hesar her moneren og sambandet mellom rattforskjering, heilagjering og dårdagjering. Og jeg får først lese et brott om kvart av hesson. Vi skulle først slå opp i Rombraunen 3 kapitlet og lese sender om rattforskjeringene. Og i 3 kapitlet i Rombraunen her leser vi i 21. verset såleis. Vi takker 20. vers. Tog ikke holdt være rattforskjørst for hånden av lovverskene. Vi lovene kommer sannelig av synd. Men nå utan lov rattvise Guds åpenbæra. Hon vittna av lovene og profetene. Rattvise Guds vi trygg av Jesus Kristus, fyri ødl og iver ødlun som tryggva. Tøy ungen moner Ødl hava synda og tøy må fattas dårgods. Og tøy vera rattvistgjørd fyri ønske av nøye hansara vi endurløysingene som i Kristi Jesus. Hånden og god hever sett fram som nøye stål vi trygg og blå hansara. Fyri at vysa rattvisa søyna vi til at god og lengmøy søyna hei tål vi syndunnen og i avhvervare gjørtar. Fyri at vysa rattvisa søyna og i tøyene som nu Såleis kunde han være rattvisor
og rattvusgjera at han som hever trygg av Jesus. Hatt er nå mykje for rattvusgjeringene, men så takker vi heilagjøringene, og vi slår opp i fyrra Thessalonikerbrevet. Fyrra Thessalonikerbrev, og det er 5. kapittel, og vi leser fra 22. verset. Halde tekkun fra öllun ytlun, hvordan det så ser ut. Og han sjálvur, god friarens, heila gjerri tekkun, öll som ditt og måtte bæg ande, sval og likan tykkara, være varvøyt, fullkommen, avlastande, og i kom og Herre okkara Jesu Krist. Trofastur han som kallar tekkun, han skal gjera det vi. Og så til sørst i Filippebraunen, 3. kapittel i Filippebraunen, og vi leser fra vers 20. Men borgaraskaper okkara i himlen. Heian vanta vid eisene som frelsara, Herren Jesus Kristus, som skal omskapa virleisa likam okkara, så det har vært lukt durdar likam i hansara, etter kraftene som han eisene kan leggja alt under seg vi. Hatt er altså durdargeringen. Nå, let meg som inngang nevna hvordan tøytningar mykje til a skilja hesar trutja sjøyunar av frelsene. Vanliga tar vi tås om frelsene, så tås vi om frelse fra fortaping. Og det rett, og det godt. Men det ikke alle sannløgjen. Det bare en triungur, kunne vi sige, av alle frelse og atlan gods. Og det så tøytningar mykje at vi skilja monen i middelen rattforskjering, heilagjering og durdargjering, og ikke bare monen da, men også sambandet i middelen hese ødt troi. Tog at om vi ikke gjør det, så det så ekkelig kjøtt at vi færre vidt. Tog det nek skriftstå som torfer til å kunne skilja, om vi ikke har finnet fætter i hesens handløygene. Monen i middelen, da monen og sambandet i middelen rattforskjering, heilagjering og durdargjering. Og dette lærer som grupa inn i hver æra, og som vi er då skine av, og sutja monen og i middelen og sambandet som knyter der saman. Til å lukna vi et puslespel, eller putlespel, at ødles her pettene som vi begynner å legge deg, at det kan være torrførst å finne ut av alle høldar myndene. Og så det det eisen, hvis vi ikke skilja heilagjeringsene og durdargjeringsene og i samband vi rattforskjeringsene, så sutja vi ikke høldar myndene, så sutja vi ikke Guds frels og atlan vi okkon og vi samkommende og vi atlan heimene. Tog det så tøytninga mykje for fætter under rette endan. Og jeg tås vi så nek folk som slett ikke skilja av hesar trutjar samanhøyrande lærernar. Og de kunne skjøtt færa vidt hvis vi ikke skilja det. Ja, det et trufalt frelseverk, kunne vi sige. Paulus sier i 17. Korinthbrev til Pjøst ikke slå det opp, i 1. kapitlet, vers 20, han som frelste okkon, og frelser okkon, og øysen heretter skal frelse okkon. Rattforskjeringen hever vi frelsene fra fortaping av gjerra. Heilagjeringen hever vi frelsene og jøgnen hetta løyve av gjerra, og durdargjeringen hever vi frelsene inn i sjølvan himmelen, inn i durdene av gjerra.
Vi hører ofta stora verskatlander i fløyre stigen. Og i her som fører det såleis at frelsan, kunne vi si, et prosjekt, en verskatlan som god fra avleggene av har lagt til rattes. Og hendan frels og atlan hansara i trimon stigen, dette prosjektet. Og et veldig bygningsverk, kunne vi si. Og Paulus sier at dette evige fire atlan Guds. Dette frelsa og i tatøy, frelsa og i nutøy, og frelsa og i framtøy. Det frelsa andans, salarinnar og likamsen som vi skal komme inn og på selde 17. Ja, frelsan fra helvete, frelsan djøkno løyve, og frelsan, som sagt, inn i sjølvan himmelen. Rattvurskjering, heilagjering og dårdargjering. Jeg skal bruke trutjar mynter for å løse etter å synte grøyere, så du kan kanskje skilja det bedre. Til dømes en bygninger i trimon hatten. Tjattlare hatten, kan vi sige, det grunden. Hon bygd av sjálf grundarlei. Tjattlare hatten, det rattvurskjeringen, og hever vi Golgata a gjera. Så gjerne mi-hatten, som bygd man av tjattlare hattena, hon kviler av grundene, og det heilagjeringen. Det liv her av hjørne, som vi fører fra tog at vi kommer til trygg av Herren, og være frelst fra helvete av noe, og så gjerne frelser han okken, og gjør noen hette liv fra Øtlandheim og Vanton, som vi kommer fire. Overste hatten, det dårdargjeringen, det himmelen. Og i samband med grunderna, rattvurskjeringen, sier Paulus i 4 Korintbrev 3, etter tog nøye gods og i mer given, har vi som viser bytjemestare lagt grunderna, og annar bytjer og henne. Æra grund kan jo ønske letje enn henne, og i løk det Jesus Kristus. Og stedende sier han Jesus Kristus, og han krossfestan. Det var bådskaper hansara. Og i samband med mi-hattena, heilagjeringarna, sier han det samme verset, men ein og kvør suttje til hvordan han bytjer av henne, av hese grunderna. I samband med sjølva grunderna god ensamadler, eller Herre Jesus ensamadler at letja grunderna. Det var verset som han gjør det av Golgata, som ungen av okkon hever løyve til at heva fingeren vi. Her han ønsamadler til verset. Men ta det kommer til heilagjeringsna, ta ønsker han okkara samarbeid. Og så i samband vi overst og hatt, dårdargjeringsna, sier han i Efesosbrevet 5, vers 22, at han sjálfur skal løya samkomna fram fyrir seg ui dård, utan plett, rukko eller nekaslukt. Og i åpenberingene sier han i 21. verset, Johannes, stenon, altså hinn og nudja Jerusalem, tarvar ikkje saul eller måna at lysa seg, tog dård gods lyser han opp, og lampe ljós hansara. Og så sier han, vi i samme kapitlet, 21. og vers 1. Sel det hei som tvåa klæje søyne, så de kunne få etgang til tre løfsens, og porstrene genga inn i stegen. Hatt dårdargjeringen, og selan og dården som ligger for framman og bojar okk. Jeg har alltid hatt en god mynd av rattvurskjering, heilagjering og dårdargjering.
Og en æra mynd kunne vi bruka som til dømes av skip som i havsnei. Skipet sender ut neiarkall, og beina veien verer bjergingarbatren fra landet sender til neistadda skipen til hjelpar. Det første som hender at manningen ombord av skipen vil bjerga ombord av bjergingarbatren. Hattar rattforskjeringen. Bjerga av rætjen. Så gjerne kommer det til heilagjeringsna, som ferien fra rætjen, bor i bjergingarbatren og alla løyena vi møter land. Og til nekver vantar av venen, skjer, florar, bilger og skjekvar. Så det det vi heilagjeringsne. Det nekv som kan darve okkon og nekve vantar møta. Men det godt å vite at vi røyre stendur øyn, og det Herren Jesus Kristus som styrer skudene. Hattar heilagjeringen, ferien fra ræsjonen og inn mot landet, og ta søgnasta ta og vid lenta og til stytlo himmelsk og havnene. Det dårdagjeringen. En annen mynd som vi kunne bruka av rattforskjering og heilagjering, det ganske særlige månedene mellom rattforskjering og heilagjeringen, støva og standur. Og her ser at høytninga mykje at skilja. Støvan til okkara posisjon. Og det kjenner Svenning til. Vestlig langt og nordlig brøyd. Det posisjonen til en skipet, eller som vi sier føreskon, knattstøvan. Her det skipet statt. Og vi vurgjande okkon som godsbød, okkara knattstøva, eller okkara posisjon, ui Kristus. Her fullkomlig trygt og godt at være. Vi ui Kristus, så det som nå i hos hans være ui ørskjene, det var fullkomlig trygg i ørskjene, og så vi ui ørskjene Jesus Kristi. Men så det kondisjonen, eller støvan, tilstanderen i skipet, ombord av skipen hun Selv skipet i tøy og tøy støvene, men skipet det kan være en gavn stand til tilstand. Her kan vi vite vel vi, mannen ikke det er godt, og så videre. Her rønt og alt godt, noen nekve eta, og så videre. Det en gav tilstander, og en gav støv. Men og skip kan øysene være i en ringon tilstand. Det kan vite ytla vi ombord. Bei mangel på vatten og mat, og at klantor og strøy i middelen manningene. Det en ring og tilstander. Og så det øysene vi okkon, ta vi tog som okkar andalige liv, vi har en trykka og gaua posisjon, eller støvur, eller knattstøvur i Jesus Kristus, som ønske og ønsken kan vike okkon på sjur. Så satt som vi det var sett okkar og alid av Jesus Kristus, øyna til frelse, og vi frelst, vi trygg øyna, og av nøy øyna. Men så kan standeren, eller tilstanderen til okkon, bæge vera gaur og ringur. Vi tåsa nekvi det konti, eller kondisjon. Det altså hvordan likams støvan tjå okken Og det øysende områdende andalighet. Han likamlige vennlingen, sier Paulus, nyttelig til løyde, ikke ønske. Men godsøtten nyttelig til alt. Bæge letta løyve og øysende fire kommande. Og så sier han øysende vid Timotheus, vend til godsøtta. Og i til andalige
eisende talan okkara konti, okkara andalige kondisjon og tilstand. Og at vi venja sansenar, og venja okkon bei likamliga, tøymelige og andalige, og i okkon andalige løyve, så vi kunne ha et sånt likam og i en sunnare sal. Ja, jeg halte at vi skulle lykke hitje at hese talvene som jeg har, for det første måneden og sambandet mittelen rattforskjering, heilagjering og dårdagjering. Nå har vi brukt den reia liten i samband med rattforskjeringene og den grønne i samband med heilagjeringen. Og tog jeg at grønne har vi vøkstur å gjøre og blått i samband med dårdagjeringen at det taler om himmelen. Men hvis det ikke etter hesten reia tøyen og fyrst rattforskjering, så har vi noen vers, det skriftstunder under her, som de kunne lese da de kom til hus, og så kunne de ha etter her vittekon og grunda møyre av det. Og jeg har skrivet 24 tøl her, framfor kvart av hesten. Her er det verlegene 24 grunnleggjande lærer i Bibelen. For det første forstøy, syndarar, ande, verk Kristus er fyrir okkon, syndaren er skuld, frelsa fra helvete, Golgata, helvete, straff, la skyld, støva posisjon, som langt vi har nevnt, profeter, Salmer 22, Kristus kom, gava, den nøye gava, nøye ståleren, trygg, postjer, løyve, rattvusen, siren, endurføying, ein sinnes, eller ein gangshending, skapt etter mynd Krist, eller Kristus er, og til søgnast andalig mynd. Det er kanskje gjør ikke nekva møyning, du leste på handamaten. Men hvis du så færre ivet til heilagjeringarna, så synes jeg det beina veien motsetningen. Forstøy, nutøy, syndarar, bøden, ante, sal. Verk Kristus er fyrir okkon, verk Kristus er ui okkon. Syndaren er skuld, syndaren er vald. Frelsa fra helvete, frelsa gjøknum løyve, Golgata, hus Guds til samkomman. Helvete, gjøren, straff til skyld og tykt til oppfastran. Støva, posisjon, standur, kondisjon. Profeter, altså Herren Jesus, profeter, men er også prester. Han prester okkar i det. Salmer 22, Salmer 23. Kristus kom, Hebreer brev 9, 11. Kristus før, Hebreer brev 9, 24. Arbeidet, motvis gava, eller nøye gava, har sett nøyenar motvis nøye stålen, kærløyge motvis trygg, kvidesundna motvis postjer, livande vittnesborer motvis løyve, det som var et ørstlid av løyven, rattvis løyv og sikrande løyv, motvis rattvisene og sikrande. Motvis endurføyingene tilgang til mittelen tver stor hendingar. Jeg skal komme inn på alt dette her skjøttene. Eingangshending, men heilagjeringen er en stivvis tilgang til prosess. Og 23, skapt etter mynd Krist, og som Rombrevet 12 sier, endur nudjan sinnestikkara, til å lukna saman vi en målning som er utgjer, så er det lov okkara vir evna til er som en målningur som vir malaur. Den antallige mynden og okkon vir skapt har vi vir endurfødd, og så igjen i samband med heilagjeringarna er det en moralsk mynd som vir evna til i liv okkara. Da vi så kommet til dårdagjeringarna, til tria, til
så ikke versene her under. Hon hever vi framtøyene å gjøre, vi okken som tænarar, hever vi likam okkar å gjøre, og hever vi vers Kristus er og okken å gjøre, hever vi syndaren er fraveru å gjøre, frels og inn i himmelen, hever vi downstell Kristus er å gjøre, vi himmelen, og hever vi løn for arbeid å gjøre, fullkommen tilvera og i atler æver, kongur, Kristus vil kongur ta, Salmer 24 talar om det og esene. Kristus kommer motvis at han kom og får, og han kommer atter. Og dørdagjeringen har vi oppgjerar dagen å gjøre. Og ha sett og gods. Hette vånen som vi har som tryggvande som gjør frem mot det. Har vi leivsæle høgtøyna som avmyndet gamla testamentet, postjenar, kvidosunan og her leivsæle høgtøyen. Her vi livsens krono å gjøre, rattvisekransen og sigurskransen, og bortrykkingene og fullkoming. Og henda her mynden, her 23-24, gjørt Kristus loik. Det som en lidmynd og over tidsen og ja nå, og i en egna brakte. Og så gjerne det at vi får en likamlige mynd, ta i vid fra dørdargjørt, og komme lojtjast Herre okkara Jesus Kristus. Nå, så skulle vi lese hessa talvene opp og nyer, men til tøytningar vi ikke nå å lese henne tvørster om øysene. Så sutja vi beina ved en samband som tid langt har finnes vær hva han av. Nummer 8, forstøy, nutøy, framtøy, syndarar, bøtten og tænarar. God for at vi okkene på imiska måter, et ofrelst menneske, fer han vi på en annan måte enn sånne bøttene. Så tar det har vi rettvisning å gjøre, tar vittjer han okkene som syndarar. Men tar vi det frelst, nå tar vi skulle heila gjørast, så fer han at vi okkon som vi sånne bøtten. Og tar vi det dårdargjørt, så fer han ikke at vi okkon som syndarar, eller som bøtten, men som sånne tænarar. Det hever vi andan å gjøre, anden være frelstor, og rettforskjeringene, og salen til okkara kjensleløyv, okkara viljaløyv som være frelst, og gjøknum hetta løyv, strengt tidsi, sal okkara. Og så gjerne dårdargjeringen det likam okkara som være frelst og dårdargjørst. Nummer 4, verk Kristus fyrir okkon, verk Kristus ui okkon, verk Kristus å okkon. 5, syndaren skuld, syndaren vald, syndaren fravera. Frelsa fra helvete, frelsa gjøkken løyve, frelsa inn i himmelen. 6, Golgata, hus Guds til samkomman, og så gjennom døgnstålet Kristus Alt dette her veldig stor evner i seg selv. Så jeg skal ikke kæva for djupt inn i det. Helvete, jøren, himmelen. Rettforskjeringen har vi straff å gjøre. Heilagjeringen har vi tykt å gjøre. Og tykt ikke noe populært ord i det. Men det er merker bare simpelt hen oppfostran. Vi knyter det bøyene med til å være flongter og barter av, men det har ikke den negative tøytningen. Tykt til noe som nøyot og i Guds hus. Og vi da jeg takker Gud for at han tykter dere, det er nøyot. Og så gjerne høylagjeringen, dårdagjeringen, løn for dere arbeid. Og tutsu støva, posisjon, standor, og så dårdagjeringen fullkommen tilvera og i æver. Nummer 11, her så vi Herren Jesus som profet, som sender fra Gode, så som prest, og så gjerne i samband med dårdagjeringen som konger. Og
nummer 12, her så jeg vet Salmer 22, Salmer 23 og Salmer 24. Salmer 22 profeterar om Herren Jesus, ta i han fyrir jøgnen allar sina løyingar. God mun, hvor er det færen fram her? 23. salmer hever vi hiran a gjerra, som løyer seien, til heila gjerren gokkara. Og 24. salmer, han talar om kongen ta han kjemer, åpne tikkun hinnar evig og dyr, og lette kong dördarinnar komme inn. Er det ikke fantastisk at Jesus Holman standa i hesar ræfylgjene? Fyrst salmer 22, Golgata, så gjerne Herren Jesus vid krossen hon, så gjerne salmer 23, Herren Jesus som hyren vid steven hon, og så gjerne salmer 24, Herren Jesus vid kongasbråtan hon. Og vi søtja nettopp til rødt og ræfylgjene. 24. salmer kommer ikke åren 22. eller 23. 18 og 24. Nei, 22, 23 og 24. Hette er en profeti om hesa veldig verskatlan gods som mer grønlige, eller utgrønna i Nødja Testament. Nettopp og hesa som og ræfylgjene, som rettvisgjering, heilagjering og durragjering, som Jesus Salman reisende taler om. Hebreer brev 9, han kapitlen, han taler om at Jesus kom, og at Jesus fører atter til himmels, og så gjerne at han kommer atter. Rettvisgjeringen er en nøye gave. Nummer 14. Heilagjeringen har vi okkara arbeid, eller okkara samarbeid vi god å gjøre. Og durragjeringen taler om oppgjører deg. Da vi skulle avlegge rockskap for hvordan okkara loiv etnaist. Nummer 15. Nøyestøvleren til en mynd av Golgata. Her vil være rettviskjørt. Og så gjerne ha sett nøyenar, Hebreerbrevet 4 taler om det, at vi dirve stod fram for å ha sett nøyenar. Hatt er fram ut av retteren, og vi vid som tryggvande heva til å ha sett nøyenar. Og salmer nøye nummer 15, ha sett gods og i himmelen har vi til å durdragjørt. Rettvisgjeringen har vi tryggva gjera, heilagjeringen vi kærløyka og durdragjeringen vi vevn. Trygg, kærløyke, vevn. Tror jeg kjent år i Nødja Testamentet, og som holdt eisene i det daglige tal. Som jeg nevnte, rettvisgjeringen har vi postjenar a gjera, heilagjeringen vi kvilesunna og durdragjeringen vi levselle høgtøyna. Vi får løyve ta i vid være rettvisgjørt og frelst. Men vi øye å leva og hava en livande vittnesbord. Og så ta i løyv okkar enda får vi livsens krona som løn for tryggva tjenest. Så igjen nummer 19, rattvisen, vi være rettvisgjørt få rettvisene fra gode. Og tog øye vi å leva et rettvis løyv. Og så skulle vi få rettvise kransen, ta i vidt være durdragjørt. Samma vi sikre noen, vi får lot i sikre Kristus her, som han vann okken av krossen noen, ta i vidt være rettvise og tog i av det livet et sikrande liv i samband vi heilagjøringene her i jøkken livet, og ta i liv okkar livet her, få vi sier kransen som løn. 21, endurføyingen. Og så stender under durdragjeringen bosturrykkingen. Og her middelen stender en tilgang til en prosess, og i middelen tver størhendingar. Den fyrre størhendingen endurføyingen. Og den 17. størhendingen bosturrykkingen, latt å komme herrens. Og her i middelen det hentan prosessen for fram som heilagjering okkara.
Rattvisgjeringen en engangshending. Vi kunne bare være rattvisgjørt øyne for, ikke atter og atter som i halta. Nei, det en fullkommen øyne for vi alla rattvisgjering og et fullkommen og evet frelseverk. Og så igjen det det en stivvis tilgång heilagjering okkara, inntil vi så gjerne være gjørt fullkommen i dårdagjeringen. 23 sier skapt etter mynd Kristus her, Kolossebrev 3:20, det kunne du lese her. Og så gjerne henda mynden hun øyre at vi er endur nødja det om det, og i samband vi halkan til heilagjering okkara, hver vi liva og i avbrotten og samfellet vi herre og frelser okkara. Som jeg nevnte, som en målninger i stendur i gjer. Men dårdagjeringen, hon fer fram og i øynene nå og i øynene egna brakt, som tar en litmynd ved tidsen og gjør en fullkomne endurgjøring av tog og i mynden tidsen av. Ta kommer vi da lydjast herren og Jesus er fullkomlige, som er sin tassusta 24 taler om. Først det samband vi rattvisgjeringen, en andalig mynd, og vi skapt i okkon, så er det en moralsk mynd som vi evna til, og i løyvi okkara, og til søgnast, som vi løser i Filipperbrevnen, at likam okkara vil omskapt til å løyja dårdar likam Jesus her. Vi kommer at være hånoløyg, fullkomlig og tøyer og atler over. I halte er for at stekka av her. Det kanskje synder torreslitt, men jeg vevner at det finnes synder vi er sånn, og kunne teka det vidt til heim, heva det mittelen Bibelen, eller så sitter jaunan hugsa om dette, og lesa skriftstøyene, og andre versøysene som heva vi rattvisgjeringen, heilagjeringen og dårdagjeringen å gjøre. Det kommer det å hjelpe dere at skilja torfer vers og Bibelen, at det ikke tar et vers som har et rattvisgjeringen og røyne få det inn her som heilagjeringen har hjemme og motsatt. Så blir vi bare forvirret. Og det kommer også at fåre for andalige vokster i akkurat livet om vi ikke skiljer hese tingene rett. Så må Herren signa dere, og nå har vi en liten pause.